Velkommen tilbake til en ny uke på Daily Rogues TV. Denne uken så er det giveaway-uke, som betyr at det blir en ny giveaway hver eneste dag denne uken. Hvis jeg er helt sikker, på surprise enda er jeg litt usikker. Og hvis det er litt dårlig kvalitet, så er det på grunn av å prøve ut et nytt kamera, bare så. Denne uken har jeg kommet i kontakt med Nailskins, eller slash og KSAP. Og sammen så skal vi gi en av dere et gavekort på 299 kroner på de to nettstedene. Og da får vinneren en kode, og den koden kan de bruke til... Den er tom, så det er som et gavekort, den goden. Og den kan du bruke på to forskjellige nettsteder, hvis det gir mening. Bra. Surprise! Jeg vant en giveaway av Elise, faktisk. Det var da det jeg valgte. To sånne tingsbomser. Det er en unicorns på dem, of course. Jeg hadde min unicorns-periode. Og så har jeg brukt de her, men det her er sånn Aztec print. Og så har jeg en rabattkode å dele med dere alle sammen, og det er DAILYV20. Så da kan dere få 20% på nettsiden caseapp.no. Det vet jeg at den fungerer på Nailskins også. Og den koden varer til 18. desember, aka 10 dager til. Jeg legger linker til Instagram og nettsiden deres under i infoboksen. For å delta i denne giveawayen her, så må dere like Facebook-siden deres, følge dem på Instagram, følge min hovedkanal, som kommer til å bli linket i infoboksen. Og følge Daily Rogues TV-kanalen. Jeg kommer til å gi dette her i gave til en del venner, fordi da kan man gjøre litt mer personlig. Du kan liksom lage collage oppen liksom, og så gi det til henne. Og et eldre deksel med collage av deg og bestevennen din, og det er bare veldig personlig, så jeg kommer til å finne til å gjøre det i jule- og bursdaggave, ettersom det ikke er så dyrt egentlig. Og så ses vi senere. Ha det!